Hello, my wonderful spirit guides. Today I am going to be reacting to the HAIK documentary. I decided to look up how it was pronounced and it's HAIK, I think. So, which I now know is HAIK. And I did originally think it was HAIK, but when I looked it up, it kept saying HAIK and the pronunciation. So it tricked me, but I should have gone with my gut. Of AURORA and the performance too, but I'm gonna have to probably do it in two videos because it'll be quite long. Also, I've done some super pinky makeup today and I actually really like it. It's quite cutesy for me, but you know, sometimes I like to feel a little bit cute, especially because I'm not really feeling that great today. So hopefully this AURORA documentary will cheer me up, and without further ado, let's just get into it because we'll be here all day else. All right. Just putting my headphones on top of my little pineapple head. Pineapple. Okay then, let's start. Jeg gleder meg masse. Oh, I need to put subtitles on. Jeg gleder meg masse. Og så vet hva jeg skal gjøre I 2020. Så det deilig å ikke vite hva jeg skal gjøre I dag. Men jeg gleder meg til å se Kristine. Det lenge siden jeg har sett henne. Oh, nei! Jeg har fått meg bil, og I den skal noen av Norges største popstjerner få HAIK. So they say it like HAIK. Okay. I'm going to say HAIK then. That's how I originally said it, so HAIK. Musikken de lager gir lykke, trøst og mot til så mange av oss, og derfor har jeg lyst til å gi dem noe tilbake. Åh, det kjempefint. I dag det Aurora som skal hylles. Og jeg skal gi henne opplevelser jeg håper hun har drømt om. Nå jeg på vei til Os for å hente en av Norges største og mest unike artister, Aurora. Hun har etter hvert blitt kjent over hele verden, og det skjønner jeg godt, fordi Aurora, hun lager musikk som setter spor. It's really shot quite nicely. I like all the little montage bits. They're impactful. Jeg har planlagt en kjøretur full av overraskelser, og når vi har kjørt bilen til siste stopp, så det klart for en konsert jeg tror Aurora vil huske for resten av livet. Da tror jeg kanskje at jeg fremme, og der ligger Aurora på bakken. Den grei. Luckily, she didn't get run over. Hey. Stig inn! Åh, hallo! Velkommen hit! Dette jo en dag hvor jeg har lagt planene for deg. Hvis dette her skal bli drømmedagen din, Aurora, ja. Hva kan en drømmedag for deg inneholde? For muligheten til å ha en helt sånn nydelig konsert. Bare forsvinne helt inn I alt. Men ja, du har altså gitt fra deg den musikalske kontrollen litt I dag, da. Ja, det spennende. Det blir spennende å se innpakningen. Spille uten å vite. Det ikke så ofte man gjør. We have come for you, and we're coming in peace. Mother ship will take you on. Hiya, hiya, this world you live in is not a place for someone like you. Come on, let us take you home. Bless you, my child. She is funny. Har han vært der hele tiden? Det et klu? Det et spor? Skal vi dit? Dette et lite kunstverk som inspirert av deg. For en magisk ting. Hvem du av alle disse evne? Jeg den som går opp I skogen. Du den her? Som går ut for seg selv? Ja.
Jeg var veldig mye I skogen da jeg var liten. Ja. Ekstremt mye. Alene? Ja. Ja. I would love that. I'm lucky that I grew up near the beach, so I was always on the beach, but to be able to go into the woods and just kind of be alone would be, I don't know, something different. Because at the beach, obviously, you can have, it's amazing, but there's lots of people all around, so you're always around people, which was fantastic for me as a kid, as I absolutely love people. But to be able to go into the woods, when I think about that now as an adult, that's something I would want to do now. And I can imagine that just being such a big reason as to why Aurora is who she is today. Tror du at du har likt så godt å være mye alene? Jeg følte bare at når jeg ikke var alene, så gikk jeg glipp av tanker jeg kunne ha. I feel that now. I feel that very often now. I love the balance of seeing people and friends and family, but I just really, really appreciate that alone time to let absorb it all, to reflect on all the conversations and things you observed and so on throughout the day. Lena, I felt that I glipp av noe. I bare elsker det. I elsker det fortsatt. Yeah. Det bare å finne roen og finne ut, finne egne ting du har for deg selv. Men det sikkert mange som kan kjenne seg igjen I det. Ja. Men musikken din, den holder du ikke for deg selv. Musikk kan liksom røre inn I noe I følelsene som kan minne folk på. Mm. At de kan... Well, especially her music. Være en del av å kjempe for noe større enn seg selv. Det kanskje noe grunn til at fansene liker deg så godt også, da? At det liksom noe mer? Ja, kanskje det. Nå det første vi skal gjøre I dag, Aurora, det å overraske noen av dine fans. Det sant? Hva tenker du? I love that. I love seeing artists meet their fans and surprise them. I just always think it's so adorable. Åh, det kjempefint. Jeg håper de kjempefå. Hvorfor det best når det få? Fordi jeg har så lyst at alle skal føle seg sett. Når du får møtt folk sånn skikkelig, så gir jo det energi. Da blir du sikkert glad for å høre antallet. Ja. Det to. Det to? Ja. Åh, det jo fantastisk. Ja, men alle før. I wonder if she gets nervous meeting her fans. Because I can imagine the fans being nervous to meet her. But I wonder if she gets nervous to meet her fans. Så skal du få møte de du skal spille med. Kom! Oi, her oppe har jeg aldri vært. Skal du bli med meg frem her? Hei. Hei. Hallo. Hallo. Han venter på deg. Dette en trio som satt sammen spesielt for denne her anledningen. Det sant? Det Mathias på cello, Anders på tangenter. Takk, Mathias. Og så har vi Nora. Hallo. Nora. Aurora. Og Nora, fortell om instrumentet ditt. Det et kinesisk tradisjonelt instrument som kalles guzheng. Det ligner på harp. Ja. Det du? I want to hear it. Yeah. Jeg har tenkt å kontakte deg. Oh, det perfekt. Jeg har ikke visst hvordan jeg skulle få tak I deg. Så nå kommer jeg. Ja, det fantastisk. Så gøy. Men to be. Det som skal skje nå, Aurora, at dere skal få øve litt. Fordi du skal gjøre Warrior for dine to fans, som jeg nå skal dra og hente. Skal vi sette I gang? Ja. Tenk at du her, da. Ha det! Jeg tror jeg ser dem. I'm excited for them! Jeg tror at jeg bare skal intervjue dem, så skal de få se den overraskelsen. Det blir gøy. Hello! Velkommen til Bergen by. Når oppdaget du, Aurora? Det var første gang jeg var på Skavlan. Det husker jeg. Jeg fikk en opplevelse at wow, hun her må jeg høre på. Ja. Da har jeg lov til å føle det jeg vil. Føler jeg har lov til å... I can imagine quite a few Aurora fans being jealous of this moment. But also probably equally as happy for them. Virkelig kjenner meg igjen. Jeg har lov til å
gråta allt jag vill så jag kan faktiskt väl lika höra på de sårbara sångerna så det är nog med dig. Hon har egentligen följt mig genom hela ungdomstiden från 16 till 19. Jag vet inte, jag för att bli känd med en annan person som på något var i samma ish ålder och som på något var i samma stadium som mig i livet och hon är alltid så väldigt tillstede. Men det har blivit inviterat hit till Bergen för det ska på konsert ikväll med Aurora. Vad tänker du om det? Alltså det är egentligen dream come true. För att vara ärlig, jag har aldrig varit på någon som helst konsert för. Never even been to concert. Ja, aldrig. Jag vet egentligen inte varför det blev så. Wow. Det var din första konsert i livet. Ja, men det är det. Imagine that for a first concert. Och där jag är så glad för att det är Aurora. Shit. Jag gläder mig. Men för konserten ikväll så har jag faktiskt en liten överraskelse till dere. Då ska vi bara stoppa lite här. I'm so excited. Ska dere få bli med mig in hit? Kom. Vi ska sätta oss i soffan. So beautiful. I can't recall last time I opened my eyes to see the world as beautiful. And I built a cage to hide in. I'm hiding, I'm trying to battle the night. Let love conquer your mind. Warrior, warrior. Oh, it's actually so beautiful. Can you imagine? Just like, you don't even say like hello or anything. You just go and sit on the sofa and then she's just performing. You would think you were in a dream, honestly. You would just be like, I bet these girls have just don't believe this is happening for real. I don't. I reckon they are just in this moment for them. Thank goodness it was filmed because it will be a blur. I know that just from seeing people that I love. When I saw Lady Gaga, when I saw Eminem, so random, I know, but I love Eminem. But when I saw them, like, honestly, I see Lana Del Rey as well. That, like, it always feels like a blur because it was so, such a dream come true. But for this moment, gosh. Yeah, I'm glad it was filmed for them. Let's reach out for the light. Warrior, warrior. I am warrior, yeah, yeah, yeah. Warrior, warrior. I am warrior, yeah, yeah, yeah. Warrior. That's beautiful, that instrument. Oh. Let love conquer your mind. Warrior, warrior, yeah. Just reach out for the light. Warrior, warrior. Her like live vocals are just, I know I've said it before, but they are seriously, seriously flawless. Oh,
lie, these girls have kept it together quite well. Because when I saw Lady Gaga and when I saw Lana Del Rey, I dropped to the floor crying instantly. I couldn't even control myself. It wasn't even like the tears started to well up. They literally just were like, just shooting out of me. Like projecting that energy onto them. She's like telling them and giving them that love. There's a actual transaction going on there through their souls, I believe. Yeah. Yeah. That's beautiful. That was a spiritual moment. So vacker att vara där, har jag sagt. Jag för första gången där, helt nyligen. Är det första gången du ser? Första gången jag varit på någon konsert och första gången jag sett dig någon gång. Nej, är det sant? Jag bara somnade väl lite. Hvordan var dette, Ida? Det var veldig mye følelse på en gang. Ja. Det var skikkelig fint. Det var veldig... det er noe ekstremt sterkt. Med å... Selvfølgelig stå så nærmt, men å... dere har... Jeg ser så mye I dere. Å oppleve deg synge den sangen foran meg, det bare fikk... til å gå gjennom alt. Du har vært med meg gjennom så mye, og du vet ikke engang når man... Make me emotional. It's just such a beautiful moment. Det er mye vondt, så det fint å ha en sang som støtter deg opp og løfter deg opp. Ja. Jeg synes det veldig herlig. Det hele meningen ja. Til musikk. Det hjelper oss å føle. Warrior var på en måte en slags sånn sang for folk I smerte, som kan på en måte dra oss opp igjen og minne oss på at vi kan klare det. Fordi at det kan være vanskelig å være menneske av og til. Det vel sånne her ting, sånne ting som dette her, som minner meg på hvorfor jeg elsker det jeg gjør. Hvorfor jeg ikke må slutte. Men jeg prater mye større enn meg, egentlig. She had a really gentle talking voice there, but, you know, not in her usual, hi, you know, like, upbeat way. It was a very deep and personal conversation that was so true to the heart, and I just admire it, honestly. Hello! Det var kjempegøy. Du, fansen din, Aurora, du kaller de jo for warriors and weirdos. Hvorfor det? Jeg tenkte at en kriger kunne være en fin ting å minne folk på å kalle seg selv. At de fleste krigere, uten at de, spesielt de som føler seg veldig svake I livet, de ofte de som de sterkeste, for de må alltid på en måte kjempe med hver minste ting. Så det henger sammen med min lange visjon, hva jeg tror musikk og hva jeg tror musikk kan gjøre for mennesker og for verden. Men først når jeg får mine krigere med meg. Og det jo de som gir ordene mine makt. Og det jo den fineste gaven alle mine fans har gitt til meg. At de gir ordene mine som kraft. Det helt nydelig. Men sånn utenom fansen da, hvem vil du si at gjengen din? Jeg merker jeg blir veldig glad I og veldig nær folk som rører musikken min.
hvilken måte? Alle som spiller musikken med meg på scenen, alle som jeg spiller inn musikken med, de blir mine nærmeste. Det en veldig magisk ting. Ja. Nei! Oh my god! Nei! Jaha! Just as you're saying that. Snakket med deg på, Magnus. Ja. Smister du dette hele tiden? Ja, jeg vet det. Det er skikkelig gøy at alle vet ting, og så vet jeg ikke om det er noen ting. Dette her er tre fenomenale menneskeindivider. Utrolig flinke musikere. Vi har Feddy her, som spiller gitar med meg, og så er jeg bandsjef. Så har vi Silja, som synger de mest nydelige vokalene, yes, som spiller yes, bass. Og så har du Magnus, som har vært min trommis siden jeg ble artist. Vi lager mye musikk. Magnus er jo kanskje han jeg mest nær av alle menneskene I hele verden. It's cool that I watched that concert with all of these lovely musicians, because now I'll get to... I kind of know their faces, so that's kind of cool. Føler dere at dere med på noe stort på, måte, på dette prosjektet? Absolutt. Aurora har en visjon om å skape godhet I verden. Og bruke den stemmen hun har, da, og den posisjonen hun har fått til å pushe godhet og toleranse og miljøvern. Hun kan jo I hvert fall stille seg 110% bak det pushet. Da. Den har veldig samlende effekt på folk. Veldig gøy å se hvordan det sprer allerede veldig mye kjærlighet og glede. It is interesting because you know a lot of artists sing about romance and breakups or I don't know, just like darker stuff, I suppose. I mean, she does sing about dark subjects in a way, but she sings about how they could be turned into something positive. Whereas, you know, not a lot of artists spread that kind of message. A lot of artists spread just their personal stories and so on, which is also great. But, like, Aurora really is the only one that I know of that is spreading such a... She's like a peace punk, if you know what I mean. Like, she's punk in her own way because she's, like... She's standing up for what she believes in and trying to free... humankind to some degree and she's trying to awaken people who may be sleeping. Ja. Altså, jeg veldig heldig som har dere med. Men det jo flere artister som også har liksom viktige budskap I musikken sin. Det noen du digger, Aurora? Alle som bryr seg jo inspirerende. Altså, alltid Anne Brun, da. Jeg har hørt mye på I min barndom. All we want is love. Så hun har fulgt vårt hus opp veldig ofte. Musikk jeg har grått til mye. Ja. Hvor skal vi nå? Ja, det finner du snart ut. Hva det? Ja. Det museum? Ja. Hva skal vi her? Hva kode? Dette jeg vet ikke. Nei. Hva vi skal... Nei. Jeg vet ikke. En gave til venter. Mm. Åh! Her har jeg vært på rave party før. Nei. Nå skal Ane Brun synge en av dine sanger. So that's amazing. She got to surprise some of her fans and now she gets to be the fan. I don't know why, but I... And she's singing her song. Feel down, you need to know. Wow. I can't go on. Please put
She's got an awesome voice. All that I know. Wow. Life's within emotions, words remain unspoken, leads me through the dark. That's really cool. All that I see came to me in colors, lasted for a moment, leads me through the dark. All that I know, all that I know, all that I know. Look at Aurora's face. Oh, I've got chills again. Oh my god. Hallo. Oh, så fint å se dere. Oh, jeg elsker jo deg så mye. Takk for at du gjorde dette. Jeg har hørt på deg veldig mye. Hele mitt liv. Og det var helt nydelig. Men jeg tenker at du er her. Ja, ikke sant? Du skjønte det. Ja. Og tenk, og så tok det tid før jeg skjønte at det var min sang. Jeg lette etter sånn, for ikke sang dette, det en ny sang, for jeg kan jo alle dine sanger. Hva var det med den låta her som gjorde at det var den du hadde lyst til å tolke i dag? Jeg gikk gjennom masse låter da. Og sitte og grave i dine plater og sånn, høre og tenke og lese tekst og sånn, det var veldig fint. Men så lette jeg også en tekst som jeg på en måte kunne relatere til da, på en måte. Og jeg synes den så fin, for den kan fange opp så mye følsomheten, eller den at man er i kontakt med seg selv, da, innre, og samtidig kanskje har vanskelig for å holde uten verden liksom borte av det. Well, I definitely chose to do this song for my cover, which is still in the process, because I very much felt connected to it. Maybe not even through the exact same ways as Aurora, but through my own, like, almost mirrored ways, where it's not exactly the same, but there's something similar to it. Very much along the lines of, like, my synesthesia, for one, and I'm also very just, like, visual person. When going through a hard time, I very much use visual sort of meditation and shamanic sort of rituals to heal myself, and a lot of the time I get many answers through these kind of meditations and so on, through my spirit guides and so on, that give me very clarifying answers. And when she says came to me in colors and stuff like that, I always just think of the synesthesia sort of thing and those meditations and how they have really helped heal me over time, and how creativity helps heal me, and also how, like, leaping into the darkness and really riding the wave can, like, generally be a big lesson and just build strength more than anything for a greater future existence. So yeah, that's why I wanted to chose it. Also, I just absolutely love the way it sounds and felt like I could express myself. Hvor man har store porer i huden, liksom, og får en veldig mye, så synes jeg den teksten fanger det så fint, da. Og så veldig vakker. Vakker låt. Det råtner. Jeg har jo alltid slitt med, på en måte, relaterer til hva mine fans med føler på. Men jeg skjønte det litt nå. Yeah. I think that's really good that they did that in this documentary, to play both sides. Åh, nydelig, nydelig vesen. Ekte lykke. Det er glad for at du føler. Ekte lykke. Hvordan
vil du beskrive oppveksten din? Jeg jo vokst opp i et veldig sånn fritt miljø. Fikk veldig sånn frihet til å være akkurat det jeg ville. Mm. Når jeg tok med fantasivenner hjem, for eksempel, så dekte min mor og far på bordet til de. Nice. Jeg fikk veldig mye respekt når jeg sa jeg ikke ville feire bursdagen min. Og at ok, det greit, og ingen press på å forandre meg hjemmefra. That's really nice. Og ingen sånn behov for å sette noen merkelapper eller diagnoser. Eller, sånn, bare helt sånn, helt fritt. Jeg tenkte ikke så mye over hva jeg var og hvorfor jeg følte meg litt annerledes. Jeg tenkte ikke så mye på det. Jeg tenker fortsatt ikke på det. Så det er rart når folk skal begynne å få deg til å tenke over at noe er feil. World is covered by a tree. Scars so we cover up with pain. Men når var det du skjønte at andre kanskje så deg som litt annerledes? Jeg tenker ikke det før sånn i 7. klasse, kanskje. Det var vel et eller annet med at vi tok sånn mensa-test. Okay. Og så husker jeg at jeg ble ertet av noen for at jeg fikk veldig bra resultat. Mm. Og at de sa at det var fordi, og så lo de litt sånn for seg selv. Så lurte jeg på sånn, hvorfor ler dere av det? Og så lo de fordi at det var jo, nå forstod de det, for jeg var autist. Fordi at jeg var rar og... Rar og smart på samme tid. Ja, men sånn. Så er det vel første gang noen har på en måte ledd av meg. Ja. Og det som var vondest var at jeg ikke skjønte hvorfor det var morsomt. Mm. Så skjønte jeg ikke hvorfor de lo. Og så var det veldig ekkelt å merke at de skjønte at jeg ikke skjønte hvorfor de lo. Ja. Og så følte jeg meg veldig utenfor på en sånn måte at jeg ikke forstod, eller at de antok at jeg ikke forstod. Akkurat som at jeg ikke var i stand til å forstå at de var frekke. Men folk må ikke misforstå og tro at jeg hadde en sånn vond barndom, for jeg hadde en veldig, veldig god barndom. Jeg hadde det veldig godt med meg selv. Det er mer sånn på innsiden jeg har følt at jeg ikke hørte til, uansett hvor mye jeg prøvde. Yeah. Men det er jeg nok satt sammen på en måte som gjør at det har gått veldig fint. It's funny. Her saying, like, you know, she just felt like she didn't belong and so on. I genuinely, when I was in school, in primary school, I was very often called weird and strange. And even in secondary school, people would often ask if I was on drugs, which I wasn't. But I was just very, like, creative and hyperactive and, like, funny and so on. But that didn't really fit into a popular category, and I would feel very, very, very alone. But as I got older, people grow up and mature, you know, now people are like, wow, your creativity is amazing, wow, you're so funny, you're so, like, different in a good way. And I think it can be difficult to be that person when you're young. Some people, you'll get some amazing people who love it, but you do get some that just do not understand. And but it all changes as you get older. Jeg har en gave til deg her. Åh? Mm. Oi, en liten spilledås. Mm. Watch them preaching sour lies. I would rather see the world through the eyes of a child. Oh.
Det var en sang som heter Through the Eyes of a Child. Som en sang på min første plate fra 2016. Mm-hmm. Hva betyr den låta for deg? Den betyr ganske mye. Jeg kom inn i en sånn boble der det eneste jeg så var alt det, de vonde tingene som verden har å by på. Mm. Og så skrev jeg, måtte jeg skrive en sang for å få det ut av systemet. Og så skrev jeg til The Isolated Child, som handler om å kunne ønske å se verden igjen med et barn sine øyne igjen. Let them in before they go. I would rather feel alive with a childlike soul. With a childlike soul. Det som skal skje nå, det har å gjøre på en måte med litt ditt barnslige jeg. Og nå skal jeg ta deg med til et sted hvor du kan lage din egen fantasiverden. Mm. Så bli min. Hallo, Aurora. Hei. Jeg tenkte at vi skulle gå opp på toppen av Media City og prøve noen greier. Ja. Det er bare å følge etter meg. Hvis det er sånn spill rett på øynene, ja. Det får jeg migreneanfall av. Gjør du? Det er de jeg får migrene ut av. Ja. VR-briller? Ja. Gjør du det? Ja. Nei. Så jeg kan ikke bruke de. Ok, men da må vi droppe det, altså. Mm. Nei. Nei, nei, men du... Nei! Men du... Får jeg ikke lage din fantasiverden, da? Jeg elsker jo dataspill og sånne ting. Ja, ja, ja. Det er kjempegøy, så det her er jo min drøm. Jeg har veldig lyst til å prøve, da. Kanskje ja. Vi bare... Ja, nei, altså, det vi hadde først tenkt å gjøre var berg- og dalbane, men det tror jeg blir litt ekstremt. Jeg vil ikke gå glipp av et helt et liv uten dette. Men hvis jeg får... Jeg tar jo aldri smertestillende, så de passer. De funker kjempebra på meg. Kan du merke at du blir svimmel, og så kan du slutte? Ja, jeg merker det litt. Jeg kan merke det på forhånd. Yes. Har noen en smertestillende? I'm the same. I get migraines or just like headaches from... seeing so much. Well, I get really car sick. Anything with like motion that doesn't make sense, I get really headachy and sick. Altså, det kommer til å bli helt fint. Jeg bare tar et parti. Ikke føle at du må gjøre det. Nei, nei, jeg har veldig lyst ja, okay. til å ta begge damer. Jeg veldig opptatt av å si sånn at du må ikke, ikke, liksom, ikke føle at du blir tvunget. Mm. Spennende. Dette er en sånn jungelbergene. Oi, er det sant? Ja. Oh my god, det er kjempegøy. Oi. Kjempegøy. Får dere sug også? Eller er det bare jeg? Vi får ikke så mye sug. Hvis jeg spyr, kan jeg spy der? Ja, da henter vi en bøtte. Jeg er litt svimmel, og jeg blir litt kald, men det går fint. Jeg gikk gjennom bakken. Oh, shit. Oh, wow, det er kjempekul. I've never heard her swear before, that's so funny. Ah! Nei, jeg må ikke stoppe her. Den der fremme. Oh, hvordan går det? Det var kjempegøy. Og nå er det tid for at du skal skape din ultimate fantasiverden. Ok. Du må bare begynne å tegne i 3D. Se. Eyes blue and hollow. Så rart. As it rains against their will. Feathers fall. I've never worn a VR set before, so... I have no idea what this would be like. But that's cool. Actually drawing stuff. Wow. As if time is standing. Dette var kjempegøy. Wow. I can't remember much more. But I know bubbles. Ja, dimmer overalt. It's got sound effects too. Dette er det beste. She's having the best time. Look at her.
Oi, jeg glemte at dere var her. That's really cool. Can I have a song? Yeah. Funnily enough, those kind of patterns and like just the way it's all set out actually does look like what my brain looks like when I get synesthesia. I'm not saying I've seen those exact patterns, but definitely very similar. Like the very like dark space of compartmentalized sort of like squiggles and bubbles, like different shapes and colors. That's really interesting, actually. I'd love to use this to be able to, whilst listening to music, I'd be able to like kind of draw something. Fikk ikke mot hodet, da. Gjorde du ikke? Nei. Wow. Det er gøy å gå inn i det. Hva? Ja. Alle boblene og sånn gjør det jo liksom litt koselig. Mm. Nå tenker jeg å ta deg med videre fra en verden til en helt annen. Nå? Ja. Hæ? Ja. Ja. Den var ikke her i sted. En lampe. En rar lampe. Han funker ikke. Han har ikke lys. She's like, are you okay, Ella? It's very nice. Kanskje skal prøve å snu litt på den. Det meg? Inni en skog. Mm. Det føles min favoritttype skog, som med barnåler på bakken. Mm. Jeg veldig glad på hennes vegne, hun som kan være inni der. Og kan være hun synger, det kan være hun danser. Sannsynligvis nok begge deler. Mm. Vi kan jo kjøre og se om vi finner noe som ligner. Mm. What a lovely surprise. Grunnen til at jeg elsker Aurora, det også fordi hun synger med hele seg, liksom. Det kommer ut, og det, ja, det en sånn opplevelse du ikke kan beskrive. Hun treffer veldig mange med teksten sin. Yeah. Fordi at hennes sanger er veldig sterke, og det har mye power i seg. Det et utløp for mange følelser. I en hverdag som kanskje ganske hektisk, så det godt å finne fram til den frustrasjonen, eller gleden, eller sorgen som man finner i musikken til Aurora. Og det at personligheten hennes bare kjenner igjennom, det veldig kult. Det absolutt helt magisk å høre på musikken hennes. Mm. See how many people she impacts. Åh, lukter du gress? Mm. Åh, det lukter deg. Mm. Ja, du kan lukte. Så her er klosterruinene. Ja. Her har vært mye i min barndom. Jeg måtte noe om vi skulle inn her. Nei. Skal vi inn her? Mm. Nei! Jo. Er det sant? Yes. Jeg ser en lampe der. That's really cute. Vi skal jo åpenbart inn her. You know, the little... You know, just seeing that lamp with the little forest inside and then going to the forest and all the lamps being around, it's a real wonderland sort of feel. Dreamlike. Like a portal. Oi. Se på det. That's so cool looking. The trees lifted up from the roof. Se på bakken, ja. Nå skal vi hoppe over en liten elv. Det er masse folk her. Hvem er de? Åh, det er mange. Wow. Jeg hadde lyst til å gi deg noe som jeg var helt sikker på at du kom til å sette pris på.
Du, det lurer jeg på. Begynner du å bli litt sånn full av inntrykk nå? Nei. Hun har plass til mer, og det veldig bra. Og Aurora, du tror jo at overraskelsen ferdig nå. Men vi har jo selvfølgelig en overraskelse her på konserten også. Jeg har ikke tenkt å si noe mer enn det. Jeg sier bare, vi gleder oss. Can you imagine, like, just being like, oh yeah, now you're gonna sing for everybody. I hope that's all right. I mean, just like the seed, I don't know where to go. Through dark and shadow I grow. I am reaching light through the struggle. And just like the seed, I'm chasing the wonder. She looks like she's truly in her element here. Yeah. And unravel myself in slow motion. Wow. Energized. I imagine I'm gonna see this when I watch the full concert, but I don't mind because I do not mind seeing this bit again at all. That is actually amazing. Var det overraskelsen? Hva synes du? Altså, mannskor det vakreste. Jeg vet. Jeg elsker mannskor. Det ikke deilig å synge en sånn aggressiv låt sammen? Jeg synes det var helt ny. I might actually stop it here because I'm going to be watching the full concert. And I don't want to give too much away. So, yeah, I'm going to stop it here. I feel like that's the right thing to do. That felt so short. I felt like I could have watched like 2 hours more of that and it still would have felt like half an hour. That was really, really beautiful. It's really nice to see her having these like human interactions as well and just showing how much of a, you know, empathetic and sensitively deep and loving, kind person she is. She is emotion. She's emotion and she portrays that completely through being herself and invites people to be emotion as well, which obviously you all know, but I think I'm just saying I can really feel it through watching this. I can't wait to watch the full concert now because like the setting is just so beautiful. That male chorus that came in just actually like blew me away. Yeah, I thank you. Please like and subscribe, follow me on Instagram, Fernstone artist. I don't know why I always forget that. Fernstone artist on Instagram. I'll link it in the description. And I'm gonna react to the concert now. So yeah, thank you and I will see you soon. Okay, bye.